You think you got everybody fooled, don't you? Jag ska på en fest på Alvebacken på fredag. Så. Med vem då? Med Jonas. Kan jeg spørre Magnus om han også har lyst til å komme? Sure. Det jeg tenkte var at vi kanskje bare skulle møte noen nye kule og kjekke gutter. Har du møtt broren til Sana? Han er dritkjekk. Har ikke du kjæreste? Hva for faen er kvalt? I'm not saying in what way, maybe you don't even know yourself. Anyone paying attention can see it. Vilde,